Issa. Slår den godt inn, og der kommer skåringen! Og det er Caroline Gravhals! Det er det X-faktor gir deg. På riktig sted til riktig tid. Donk videre til Chasse til Grant, som har vært et aktiv i dag. Snupper ned mot dørlinja. Innlegg er godt, og Midema! Ja, det sprekker opp da i midten. De kommer seg inn rettvent, og så utfordrer de. Ser vi farta her. Og så er det for dårlig. Boksspill. Markerer ikke. Ser kun på ball, og da blir vi tatt i duellen. Usikker også på om Fiskerstrand kanskje burde komme ut på den her. Nei, vanskelig.